Hei, jenta mi. Vil du ha søtsaker, onkel Blå? Søtsaker? Søtsaker? Nei, vent litt. Hvis du vil ha søtsaker, så kan du være med meg hjem og hilse på tante Brun. For der hjemme har vi en svær kiste full av søtsaker. Søtsaker? Nei, vent litt, sa jeg. Onkel Blå må nesten gå nå. Han kom opp litt. Kom. Sender du sennepen? Ja. Takk. Oh. Fin hund. Ja, ikke sant? Det er bare fine hunder her i Lykkelige gatan. Men du, tror du hundene snakker med hverandre? Klart det. Men kan de si ting til hverandre? Ja, ja. Tror du at en hund har sagt til en annen hund at du har et hår i ansiktet? Ja, selvfølgelig. For det har jo alle hunder. Nei, drit i den grillinga! Den røyken her fucker opp klesvaska, ikke sant? Fin fyr. Ikke sant? Husker dere Tormod? Han som bor hjemme hos bestemoren sin. Jeg har jo okkupert rommet da, bestemor. Noen ganger kan Tormod være ganske rampete. Men det går som regel bra til slutt. I dag skal vi se hvordan det går når Tormod skal være med bestemor på IKEA. Jeg skal ikke bli med på IKEA da, jeg punker jo, bestemor. Jo, vi skal på IKEA, venn min. Da får du heller demonstrere litt på veien da, skjønner du. Da skal jeg i hvert fall ha en båtis, ass. Da kan jeg få det, ja. Hva sa du? Jeg spurte om du hadde vært med på grillingen av vittnet på politihøyskolen. Ja da, det har vi hatt ganske mye om. Og du husker på, Ute Hansen, at virkeligheten er ikke som på politihøyskolen. Virkeligheten er mer som på film. Kom, Hansen. Så skal jeg vise deg hvordan man gjør det. I forbindelse med denne seriemorderen. Og hvis du nå kunne fortelle oss nøyaktig hva det var du så fredag kveld. Altså, jeg hadde vært på kino, ikke sant? Og så på vei hjem så hørte jeg plutselig et vanvittig skrik. Og så kom hun der lille jenta med musefletten bare løpende. Og hele kjolen var full av blod. Dette er interessant. Hvilken film så du? Jeg så den nye filmen til Michael Douglas. Var den god? Altså, hun lille jenta som du så. Kom og kom, det har skjedd et nytt mord. Flott! Endelig begynner det å skje noe her. Kom da, gå og finn noen flere vitner. Hei, jeg er mamma til Gjøran. Er du ny her? Jeg skulle hente Gjøran. Ja, jeg hører du sier det. Jeg har mistet han. Hva er det du sier? Ikke begynn å kjefte, det orker jeg ikke. Jeg gjør så godt jeg kan i denne jævla barnehagen, og jeg jobber her i en uke, og jeg har mistet to unger. To små unger, det er ikke så jævla dårlig statistikk, altså. Man må regne med litt svinn, vet du. Shit. Hva? Nå hisset jeg meg opp, og nå kom bakfylla. Thank you. Nei,
Jeg må legge meg litt på putterommet. Men... Slapp av, mor. Det går bra, det her. Hva med han broren din, forresten? Har han flyttet til Trondheim nå? Ja, han går på det forkurset enda, da. Jeg fikk brev fra han i går, forresten. Vi trener hardt på å bli ekte trøndere, og det blir tøffere for hver dag som går. Jeg hørte en gang at Trønderbataljonen er den roeste utdanningen man kan få, og nå vet jeg at det stemmer. Trondheim er et herlig sted! Trondheim er et herlig sted! Karsk og brak og god nore! Karsk og brak og god nore! Kjøp en boks med general! Kjøp en boks med general! Og bli med på Lerkendal! Og bli med på Lerkendal! I går var det deleksamen i trøndersk matkultur, og sersjant Wiseth var i sitt ess. Neste! Følger det med hvitløksbrød til den skampen, eller? Åh, der gikk du hjertet i fella, ja! Det er bare én ting en ekte trønder bestilt på gatekjøkken, og det er biffsnadder! Ja, det er riktig, ja! Men du, din fisefine vestkantrumpis, gi meg 100 push-ups og 10 låter av DD! Pronto! Det går like nå! Rumpa mi! Senere på dagen hadde vi drilling i Rosenborgs lagoppstillinger 90-98. RBK Juventus 3. april 95. Drakk nummer 1, 6 og 9. Ola By Riise, Bent Skammelsrud. Karl Petter Løken! Og drakk nummer 10! Det var da Leffa fra Oslo gjorde den store tabben. Jon Karev! Jon Karev? 200.000 push-ups! Down on your knees, pussy boy! Vålinga! Leffa holdt bare i 2 uker. Sersjanten sier at alle som vil kan bli trøndere. Men jeg tror egentlig mange av oss ikke har det i seg. Men det skjer mye hyggelig her også. På fredag hadde sersjanten stelt i stand velferdskveld for rekruttene, og der fikk vi se helt nye sider ved ham. Åh. Det går liker nå. Ekselein og rett i koppen. Jeg liker... Jeg liker til å bli nærra. Nå er det bare én uke igjen, og på en måte gruer jeg meg litt til å bli ferdig. Som Åge så fint sier det. Og følelsene, de sliter i meg. Hva vil framtida gi? Bestemor venter. Jeg er ikke Tormod, ass. Jeg er en kylling. Jeg har ikke noe bestemor heller. Hele familien min ligger inn i disse dynene og putene. Tormod, dette er bestemor. Nå legger vi inn i aksjonen for i dag. Og så reiser vi hjem og ser på Hotel Cæsar. Hotel Cæsar? Det er kult! Nå kommer bestemor!
Jeg skulle bare levere denne matpakken til Geir. Noe smått og godt. Jeg er jo ny her. Ja. Og jeg ser på Geir som en motbydelig skapning. Direkt avskyelig, synes jeg han er. Hvorfor det? Hva er det som har skjedd? Det som har skjedd, fru Hønemor, er at i dag så har vi hatt vinlotteri. Ja, det er en sånn tradisjon jeg har med fra forrige jobben. Og Geir vant 2 flasker vin. Jeg gidder ikke gå i detaljer, men la meg si at jeg synes han er direkte ufin i fylla. Geir er 3 år? Geir er 3 år og allerede en drittsekk i fylla. Du, hvorfor har du majonesen oppå pølsa da? Det blir jo hele... Men hvor er han nå da? Ja... Han ligger vel og spyr et eller annet sted da, stakkars jævel. Du, jeg vet akkurat hvordan han har, ass. Nei, jeg får vel stikke og slappe litt på puterommet, tenker jeg. Hei. Men vent... Hallo! Hallo, ja! Vi befinner oss altså i Lykkeliga gatan, hvor en mann for mindre enn 4 timer siden ble myrdet og delt i 2 av en sinnssyk morder. Og spesialetterforsker Elma Sigurdsson, dette må vel være noe av det mest groteske du har sett? Det mest groteske jeg har sett? Jeg skal si deg en ting, noe om det mest groteske jeg har sett. Det er et sånn mellommenneskelig forhold, det er sånn det som skjer i Hotel Cæsar for eksempel, med han broren og søstre som skal ha barn sammen. Det er grotesk, ikke rør meg! Ja. Hallo, jeg har flere spørsmål. Hallo? Nei. Kanskje du kan utfylle det? Vi i politiet mener jo at dette her... Hansen! Kom, vi har en jobb å gjøre! Ja, sorry. Ja, det ser ut som politiet har en del å skjule i denne saken. Vi gransker videre og kommer snart tilbake med en oppdatering. Hansen, et spor! Ja, det stemmer det, for vittnene snakket om en liten jente. En liten jente, blæ, blæ, blæ! Nå må du skjerpe deg, du må bruke intuisjonen din! Vi må tenke omvendt. Hva er det motsatte av paradis? Helvete. Fint! Hva er helvete på jord? Krig. Ja, hvem startet krigen? Tyskland. Kjente tyskere. Walter Klüge. Hvem er det? Han er de 7 søstre. Han er skikkelig ond, det har jeg sett. Kall inn han. Ja. Det er Hansen til sentralen. Vi har vist en mistenkt her. Walter Klüge. Walter Klüge? Ja, det er han i de 7 søstre. Nei, livet er ikke alltid bare idyll. Av og til bør man stanse opp og tenke litt på dem som faller utenfor. Ta bare en titt på denne merksnodige dokumentarfilmen. I dag skal vi få møte en jente som har fått kjenne barnestjernens ville liv på kroppen. En jente som i dag sitter rik, men ulykkelig i sin store villa. Av naturlige årsaker ønsker hun å være anonym. Så jeg kan bare ikke fatte at ikke barnevernet grep inn tidligere. Jeg mener, hallo, jeg bodde ensam i en jettestor villa, med en hest og en ape, innom hus. Jeg innser jo nå at det hele var totalt absurd, men den gangen jeg var bare en liten flikk. Jeg hadde hjemme trengt noen voksne til å holde i tyglerne. Bokstavlig talet. Men hadde du ingen venner? Jo, 2 stykker, en pojk og en flikk. Men venner og venner, fru Blum. De var jo bare ute efter en enda sak. Jeg møtte hennes 2 tidligere venner i en forfall bygård, der de lever et liv fra hånd til munn, fra flaske til flaske. Vi hadde ingen aning hva hun ga oss. Vi visste jo ikke at sukkerdrykken var vanedannet og farligt. Den der tjejen, hun lurade oss. Hun hadde jo inga spärrar alls. Det var bara party, party, födelsedagsparty. Ja, hon övertygade oss att pappa var negerkung. Han var inte negerkung. Nej, hon var elektriker. Ja, från Norrköping. Ja. Då barndomen tog slut var jag ensam och förlatt. Och guldpengarna, de var brukat upp på godis, dop och rock'n'roll. Men nu har du fått hjälp? Ja. Tillsammans med en kompis från Katthult. Ursäkta. Tillsammans med en kompis från Katthult så har jag startat en grupp som arbetar med människor som har upplevt det samma som mig. All right, alle sammen. Da är vi färdiga med kontaktimprovisationen och då ska vi dela oss i 2 grupper. Ante och Annie, ni kan kasta lite grann ball. Knerten, Pippi och Emil,
Dere kan ta et lite fargebad. Og Emil, ikke noe spikking på knerten denne gangen. Som vi ser så anonyme barnestjerner godt i gang med rehabiliteringen. Og da får vi bare krysse fingre og håpe at... Emil! At i alle fall de fleste kommer seg på bena igjen. Steinar og Einar, Pirateradion. Pirateradion, Lykkelige gatan, satser på eksklusive intervjuer av kjente kjendiser. Og i dag så får vi besøk av selveste statsminister... Kjell Arne Bonnevik. Dagens party, dagens party, kjendis Kuli. Ja, Bonnevik, velkommen til meg. Jeg er statsminister. Ja, statsminister, nå må du si sånne statsministerting. Jeg er statsminister. Ja. Einar. Du må si sånn, kjære landsmenn, altså. Kjære landsmenn, ja. I landet og havet og på sjøen og biler og båter og campingvogner, jeg er statsminister! Ja, men sånn statsminister, det kan jo bestemme alt i et land. Bestemmer statsminister alt i et land? Ja, ja det... Da bestemmer jeg i at Steinar skal gå og legge seg før Einar i kveld! Einar? Ja, jeg er statsminister! Du ødelegger du alt, Einar! Alt, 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 ja! Ok, da setter vi på en låt her på Steinar Einars Pirateradio! Mange unge gutter har en hemmelig drøm om å bli toppskorer på Lillestrøm. Eller kanskje heller være rik og kul og være stjernespiss på A-laget til Liverpool. For som fotballspiller er du alles favoritt. Men jeg har min egen drøm som jeg aldri kan bli kvitt. Åh, tenk, bare tenk å være fotballdommer. Tenk deg for et spennende fag, og bare løpe rundt og dømme old boys lag. Bare tenk å være fotballdommer, få dømme cupfinale på Ullevål stadion. Jeg lukker ISIS i lokaler i 8. divisjon. Åh, tenk, bare tenk å være fotballdommer. Tenk å bli kalt en diger dritt hver eneste gang du viser trynet ditt. Bare tenk å være fotballdommer, tjene hele 150 kroner per kamp og bli banket opp av stedets lokale ramp. Tenk å få lov å være fotballdommer, vasse rundt i regn og sludd og være fotballspillets Robin Hood. Hør nå her, da. Walter, det er bare en rolle jeg spiller i Syv søstre. Bla, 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 bla. Walter er bare en rolle. Det sier alle det. Det er sant. Jeg heter Eyolf Sot Kløvig, og jeg er skuespiller. Ja vel, Eyolf. Du behøver ikke gjøre til stemmen din, for vi vet hvem du er. Du kan ikke godt snakke sånn tysk. Vær så snill, da! Jeg ringer fremmedpolitiet. En telefon fra meg, så er det rett hjem til Deutschland. Ok. Scheiße! Du kan høre meg, Mutti. Den hele natt, jeg var sammen med Billebar. Jeg kan si deg en ting, jeg valgte Klyge. At du er i ferd med å ødelegge en hel familie. Syv søstre, det var sånn hyggelig å se på deg på en lørdagskveld før du kom inn, din jævel. Før han bort. Før jeg gjør noe dumt. Hva er så foregår det her? Ah.
Hei. Vi er foreldrene til Tina. Tina Jensen, litt av lyshåret. Hun gikk jo på en skikkelig smell. Hva? Altså, hun flippa ut. Bæda. Hallo, må vi ha det med teskjer? Hun har havnet på kjøret igjen. Ja, men kjøret? Datteren vår er jo 2 år og går i denne barnehagen her. Jeg står her og blander jeg nå, mellom hun og venninna mi. Hun, Tina, ja. Hun lille, søte lysåret. Ja, ja, ja. Hun er borte. Hva? Borte? Men herregud, det er jo helt forferdelig. Helt forferdelig. Jeg ble så lei meg, og jeg vet hva dere skal si. Ja vel? Ja, det at ikke jeg skal ta meg nær av det, og at barnehageyrket er tøft, og man må regne med litt svinn, og... Men jeg er sår innvendig, ikke sant? Altså, ja, ja. I morgen er en bedre dag. Dere får komme igjen da. Stikker og fors litt på puterommet. Hei. Og denne paranoiaen din, er den like sterk som i forrige uke? Det er enda verre. Overalt hvor jeg kommer, så blir det bare sang og musikk. Jeg lever i et musical-helvete. Ja, lever og lever. Det er jo noe som skjer inn i hodet ditt. Et såkalt musical-traume. Og for å komme ut av det, så må du konfrontere angsten din. Sånn som vi snakket om i forrige uke. Ja, jeg prøvde det. Jeg gjorde akkurat som du sa, og gikk for å se på en musical. Jeg tror aldri jeg har vært så nervøs som da jeg nærmet meg musicalteatret. Et øyeblikk så jeg lyst på livet. Men gleden skulle vise seg å være kortvarig. Hei, hei, unnskyld. Du kan ikke hjelpe meg med en femmer, kan du? Nei, beklager. Men kanskje du vil ha en musical-billett? Åh, liker du musicals også? Nei, nei, nei. Hei, dere! En musical-mann! 1, 2, 3! Hva skal vi gjøre? Vi trenger cash! For vi er skikkelig på kjøret, så vi sier bare stokke der og kop! Men gi oss en femmer til dop! Femmer til dop! Det er ikke særlig mye mer å si! Vi skal være 100% ærlig! Vi skal ikke kjøpe kaffe eller prim! Nei, gi oss en femmer til lim! Femmer til lim! Ikke vær så kjip og gnien, kan vi please få en femmer til lim? Femmer til lim, femmer til do! Kroner 1, kroner 2, kroner 3, kroner 4, kroner 5, kroner 6, kroner 7, kroner 8, kroner 9. Klara Ku er så morsom, altså. Klara Ku? Ja. Hva er det så morsomt med henne da? Det er hele konseptet. En ku som sminker seg, liksom. Det er jo mange kuer som sminker seg, da. Altså, de tester jo sminke på dyr og sånn. Sminker de kuene, da? Ja. Med sånn hudkremer og sånn, da. Hvilke dyr er det de prøver det på? Nei, det må da være et dyr uten hår. Grisen, kanskje. Det er sikkert deilig for grisen. Ja, det er skikkelig myk og godluktende gisse-gisse. Ikke sant? Så du var ikke Walter også? Nei, men det kunne ha vært det. Han drepte jo Trygve. Hva? Følg med litt av Hansen. Episode 75. Når han ligger i koma. Ja, det tenkte jo ikke jeg på. Du er så søt. Når denne saken er over, så kunne jeg tenke meg å ligge med deg. Alma, du må komme. Det har skjedd et nytt mord. Yes! Endelig begynner å skje noe her. Kom, Hansen.